De het Envy før, men nå heter de Nico Vince. Her med Am I Wrong? Du, vi har selveste Ylvis-gutta i studio, Vegard og Bård, fordi i kveld, 4. sesong kan vi se av I kveld med Ylvis. Det kan vi si. Fra Folketeatret, vi snakker 1400 publikummere, og vi snakker hvem som hovedgjest. Det så flott. Du, I dag det en av Norges aller statsminister, Erna Solberg. Ja, hvordan det? Får dere bare Erna sånn inn på et knips, eller? Ikke på et knips, men... Det har jo vært veldig miljølige, må jeg si. Og det kjekt, siden det live. Det for en president å plutselig stille opp live. Det krever ganske mye. For en president? Ja, eller statsminister. Ja, men herregud, kan få... PST skal inn, og de skal liksom lete etter bomber overalt, og det mye sånn styr, så det ikke liksom bare, det ikke gjort i en håndevending. Men, så vi veldig glad for det. Ja, vi har spilt inn på forhånd, og så det da som vi har snakket om stor forventning til den nye låta, om det blir en sånn rysare igjen. Det Stargate som ikke har laget, det må vi oppklare, ikke laget alle 8 låtene som kommer fremover. Neida. Men kveldens? I alle fall 2 som... Kveldens har de laget. Ja. Har vi laget. Ja, så i tillegg til da Kalle og Magnus og Weber, så det altså en ny video som da blir lagt ut på nettet ganske umiddelbart etterpå. Ja. Og vi har lyst til å vite litt, fiske litt i denne titlen. Vi vet at den heter så mye som Truckers Hitch. Ja. På nettet så det litt rykter da. Noen mener at det handler om en dessert. Andre mener at det handler om en trailerknute. Altså en knute som du knyter når du skal ha noe på tilhengeren på en trailer. Ja. Det vi kan bekrefte der at det handler om enten en dessert eller en trailerknute. Men altså, kommer den her til å bli like stor som The Fox? På ingen måte. Altså, det helt uaktuelt. Ok. Hvordan vet du det allerede nå? Fordi at The Fox ligger på sånne topp 30-listen på YouTube all times. Det kan du bare glemme å få til. Det har jo brøytet vei for dere nå. Ja, men alle de videoene som ligger der, det jo videoer som har kommet dit uten at de har ment å komme dit. Ja. Nei, ikke alle. Men det var i hvert fall det med denne, og det jo det som selve magien bak det reve-greiene. Og det kommer vi liksom ikke til å klare å gjenskape. Så sånn sett så vi egentlig ganske relaxed på det, for vi vet at det som å prøve å hoppe 4 meter i høyde, liksom. Det virker som om folk rundt mer stresset enn oss. Ja, jeg tenkte litt på det når du sa liksom det der med, ja, nå det stort, og det 8 låter, dere slipper 8 låter, sånn. Vi har jo egentlig aldri tenkt på det, sånn. Det bare slo meg nå at vi likte å jobbe med Stargatene, og derfor så har vi liksom jobbet mer med de. Det høres ut som, det høres ut som vi skjever leggene eller tar barten. Men det altså Einar Førdes gode gamle løgndetektortest som man pleide å bruke når han ansatte folk. Og vi har den da, hvis du kan legge hendene på den. Ja. Jeg var glad jeg satt meg litt langt vekk. Ja, Jesus, nå går det litt varmt for den, dette. Skal vi se. Stiller du et spørsmål? Ja, det her jo en løgndetektortest som du, hvis du svarer. Ja, men jeg må jo få lov til å svare. Nå svarte du! Jeg sa jo ingenting. Legg hendene ned på. Det rart Einar Førde ikke fikk ansatt folk? Hold deg rolig nå. Restart. Ok, da stiller vi første spørsmål. Vi har jo VGTV på slep. Har det vært en hyggelig dag så langt? Ja. Jeg får strøm. Du fikk strøm, du løy faktisk. Med andre ord, det har ikke vært en hyggelig start. Skal vi sette på litt mer? Nei, altså jeg har jo hatt hyggeligere dager. Okay. Så litt løgn kan jeg være med på at Blir det det litt slitsomt å være med? Ja. Ja, du fikk støtt igjen, eller? Ja. Du har jo ingen reaksjon på det. Nei, jeg er jo mann i 30-årene, så jeg er jo ganske varsen i nevronene. Og det Jeg skal spille litt mer. Skru opp strømmen. Bård, syns du helt ærlig at du mer hot, sexy og kul enn broren din? Ja, jeg fikk støtt før jeg fikk svart, men ja. Vet du hva, det funker ikke det greiene. Jeg tror jeg bare... Det kiler litt. Ja, jeg kjenner jo at det skjer, men... Ja, det funker i sted. Du, vi vil gjerne bare høre da. I kveld så har dere Erna Solberg. Ja. Dere har masse Weber. De syns jo vi like viktige. Det jo det som signaturen deres. Humoren og innslag. Og kan dere si noe mer enn Erna? Ja, altså, hva skal vi da? Vi skal fjase litt med noe sånn DNB-greier som vi hadde det veldig gøy med. Et sånt, vi lagde oss hva kalte vi det? En helautomatisk kundebehandler. Ja. Som vi synes ble moro. Det kommer vi til å vise.
så har du den musikkvideoen. Erna kommer. Magnus har mer konkurransefokus enn vanligvis. Det gleder vi oss veldig til, for det er live, og vi aner ikke hva som skjer. Vi vet ikke hvem som vinner. Det er kult å ta tak i det som... Kalle har vært og intervjuet noen. Han har vært og intervjuet, som han er jo flinkere til enn oss. Så, nei, jeg vet ikke hva, jeg tror det blir gøy. Ja. Men du, før dere stikker ut nå skal dere sikkert videre. Dere har vært på masse media, intervjuer, radio, hele morgenen. Vi tar privatjetten rundt omkring i Oslo. Nice. Men en liten vrengelyd av det vi hører i kveld. Ja, av den nye låten? Av den nye låten. Ok, den kommer her, skal vi se. Ok. Jeg har funnet frem låta. Å kunne snakke med dyremyr. Bare tenk deg det. Hoppe til en ape på japansk. En kunne snakke med en tiger. Liten eller diger. Jeg måtte bare parere med Arne Bendiksen. Ikke sant. Det er gutta holder tyst. Du må se det. Du må skru på gamleskjermen klokka 7:30, hvis ikke, nei, 9:30. Hvis ikke du har sånn brett da. Ja, sier vi 21:30, så mener vi 21:30. Sånn er det bare hvis du er fra Bergen. Ja, den gamle skolen. Yes. Vi gleder oss. Ha det bra. Ha det bra for oss. Takk for oss. Nei, altså... Vi har barn og familie, vi kan ikke finne på så mye. Det er veldig irriterende at ikke den virka. Det virker aldri! Prøv det på hånden en gang. Synnøve, jeg spurte Synnøve, elsker du mannen din? Nei, sier du, og da bare fikk hun Slå den ut som bare totalslag. Jeg får ikke så veldig reaksjon på det. Det er veldig rart. Jeg er litt ufølsom fyr. Det beklager jeg. Vi orker ikke å snakke så mye om de. Still meg et spørsmål som jeg ikke kan... Tipp-topp. Litt batterier, vi da. Ja, men det skal ikke vi legge oss på. Det høres veldig slitsomt ut å ha. Det høres slitsomt ut for dere, men det er sikkert veldig gøy. Helt idiotisk idé, vet du. Men du blir sikkert vant til det utrolig fort da. I starten er det liksom kleint og en kvise, og så etterpå så er det der, du skal ikke filme mer. Ikke så... Man blir ikke så vant. Det var et forferdelig spørsmål. Ja, men det er jo, du må jo bare svare. Helt sånn big man. Kan ikke noen si ha det til de som ser på? Jeg glemte å svare. Ha det til de som ser på, vi skal bytte batteri. Hvor lang tid tar det å bytte det batteri? Vi er nede i 20 sekunder. 20 sekunder, herregud. Vi forsvinner 20 sekunder, så er vi tilbake. Nei, det var I'm counting. 20! Han kommer nå. Åja!